Hjertelig velkommen skal du være til Visjon Norge, kanalen som hverken sover eller slumrer. God adventstid, sier vi. Nå nærmer jula seg. Faretruende fort. Det som jula kommer på kjæringa, ser du, ikke sant? Har du pyntet tre, og har du båret ved? Og det som vi opptatt av her på Visjon Norge, det jo, har vi fått inn 15 000 pakker til Moldova, til de fattige der? Fordi at vi jo da de fattiges og de fortaptes håp. Og da har jeg lyst til å lese et skriftsted her. Og det Nehemias 8 og 10. Så sa han til dem, gå nå og et fete retter, og drikk søte drikker, og så står det, og send gaver av det til dem som ingen har laget noe til for. For dagen helliget vår Herre, og sørg ikke for gleden i Herren deres styrke. Så tenk når du setter deg ned med den store Visjon Norge-familien, og du tenker som så at, ja, nå kan jeg virkelig spise juleribba. Nå kan jeg virkelig spise pinnekjøttet. Nå kan jeg ta lutefisken eller torsken eller hva du spiser jul. Fordi at jeg har vært med og gitt til de som ingen sender noen gaver til. De som ingen bryr seg om. Det så herlig med Guds ord, og det vi må huske på også nå i denne juletid som vi går inn i, det jo det at Jesus, han Guds ord. Etter evangeliet, etter Johannes 1, hvor det står at Gud, ordet var hos Gud, og ordet var Gud, og ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet den enbårne sønn har fra sin fader, full av herlighet og skjønnhet. Og sånn det også med Gud. Altså, Bibelen, bøkenes bok, det noe helt annet enn hvilken som helst annen bok. Og den må repeteres og repeteres og repeteres. Og i dag så var jeg oppe i en situasjon så, hvor jeg trang desperat et ord fra Herren. Og da fikk jeg salme da 46. Og den snakker om da Guds storhet. Og der står det, Gud vår tilflukt og vår styrke, en hjelp i trengsler, funnet overmåte stor. Derfor frykter vi ikke om jorden vakler, om fjell skakes i havets hjerte, om dets bølge bryter og bruser, om det fjell skjelver ved dess overmod sela. En strøm, dens bekke glede Guds stad, den høyeste hellige bolig. Gud midt i den. Den skal ikke rokkes. Gud hjelper den når morgenen bryter fram. Folkeslag bruste, riker ble rokket. Han lot sin røst lyde, og jorden smeltet. Herren skarenes Gud med oss. Jakobs Gud vår faste borg. Sela, kom og se Herrens gjerninger som har voldt ødeleggelse på jorden. Han gjør ende på krigene over hele jorden, bryter buen i stykker og hogger spydet av. Vognene brenner han opp med ild. Hold opp og kjenn at jeg Gud. Jeg opphøyet blant folkene, opphøyet på jorden. Herren, herskarenes Gud, med oss. Jakobs Gud vår faste borg. Det en herlig, herlig salme. Så jeg tror ikke jeg skal prøve å synge den, men det var jo en salme som da sitter. Så dette forstår jo, dette illustrerer jo da Guds storhet i en verden av kaos, hvor det blir mørkere og mørkere, hvor vi ser perversitetene utfolde seg i full blomst, for å si det sånn, av ugudelighet, av urenhet og av perversiteter, som da vi ser landet vårt faller inn i, sodomi.
altså Sodom og Gomorra. Og vi hører om klimakriser, vi snakker om dette klimahysteriet. Nå må vi slutte å fly, nå må vi slutte å spise kjøtt, nå må vi slutte med ditt og datt, vi skal bilskam, og jeg vet ikke hva vi skal ha. Men hør her, vi løfter blikket på troens opphavsmann og fullende. Vi vet at Jesus kommer snart igjen, fordi at jødene venter jo på hans første komme, Messias, mens vi venter jo da på Jesu andre komme, som frelst og født på ny. Og da er det sånn at uten påske, så er det heller ingen jul. For at påskens budskap var jo nettopp det, at Jesus døde der på Golgata kors for våre synder, og hans blod, det fløt der på korset for våre overtredelser og våre misgjerninger. Han ble forbannet for at vi skulle gå fri, og ved Jesu Kristi sår så har vi fått legedom. Dette korsets kraft og herlighet, det er det vi går til. Og uansett hvilken situasjon du eller jeg er i, så er det så fantastisk at vi kan møte styrke, oppmuntring og seier i hans ord. Så derfor, Gud, han er vår tilflukt og vår styrke. Ja, det er ikke FN som er vår styrke. En klimakrise. Vi setter ikke vår liv til NAV. Vi setter ikke vår liv til banker, finansinstitusjoner. Vi setter ikke vår liv til mennesker, men vi setter vår liv til Gud. Herskarenes Gud, og det er jo nettopp et av de navnene som Jesus da ble kalt med i Jesajas-boken, hvor Jesajas profeterer i kapittel 9, for barn er oss født, og en sønn er oss gitt, og herredømme er lagt på hans skulder, og hans navn skal kalles under, rådgiver, veldig Gud. Og det er nettopp det, i hvert fall jeg har fått oppleve i mitt liv, at han er en veldig Gud. Halleluja! Og når vi tar vår tilflukt til Jesus, så får vi oppleve det at Gud, han er vår styrke. Om alt annet faller, så er Guds godhet og Guds nåde, den er over oss. Som Luther synger i denne salmen, min Gud, vår Gud, han er så fast en borg, ikke sant? Om alle mennesker var døde, om hele jorden var øde, så er likevel, så er Gud Gud. Og vi venter etter hans løfter en ny himmel og en ny jord. Det som er problemet med jorda, det er ikke at vi er i en klimakrise, men vi er i en syndkrise. Altså, vi er i en ugudelighetskrise, for hvor menneskene har sagt Gud farvel, og sagt vi vil styre som vi vil leve ut våre lyster og begjær. Og da blir det sånn at dåren, han sier i sitt hjerte, det er ingen Gud, og da blir det klimahysteri, det blir hysteri på alle mulige måter, og så tror menneskene at de da kan redde verden som ligger da i den ondes hand. Nei, det er sånn at vi må gi vårt liv til Jesus. Vi må omvende oss fra våre synder, så vi alle kan bli renset i Jesu Kristi blod. Og så må vi be til Gud, og så kommer han med visdom. Og begynnelsen til kunnskap, det er Guds frykt. Så når menneskene begynner å frykte Gud, og respektere hans ord og Guds ordninger, ja vel, så kommer da velsignelsen. Den kommer, og det er svaret på alle utfordringer som Norge har, alle problemer. Det er ikke nye lover og regler og systemer og så videre. Nei, det er nye hjerter som har blitt forvandlet, at Norge begynner å rope til Gud. Gud, hvordan skal denne krisen løses? Gud, far i himmelen, vi trenger din hjelp. Oljemilliardene kan ikke redde Norge. Nei, den ene som kan redde Norge, det er Gud, Fader, Guds Sønn og Gud, den Hellige Ånd.
Vend tilbake, Norge, til din Gud, til dine fedres Gud, han som døde på Golgata kors. Halleluja, så vil det bli seier. Og sånn det for den enkelte også. Vi vender om til Gud. Amen. Og så søker vi Gud i nøden, og så søker vi Gud i håpløsheten, og da blir det alltid seier. Så vi må trekke mot Gud, og ikke fra Gud. Og si Gud farvel, og leve vårt eget liv i lyster og begjær, og følge kjødets begjæringer, det fører bare til forvirring og totalt kaos. Og det derfor vi roper til Gud her på Visjon Norge om vekkelse, om reformasjon i Norge. Det det vi trenger. Det derfor vi ber for kongehuset, vi ber for statsminister, vi ber for regjeringen, vi ber for Stortinget at de skal komme til sannhetserkjennelse og forstå det at Jesus Kristus, han Gud, og Norge det var et kristenland, og Norge et kristent land som vi proklamerer. Halleluja. Og det derfor vi også gjør det vi gjør med Moldova og andre. At vi bruker denne rikdommen som Gud har gitt oss i Norge, som han har velsignet oss med. Hvorfor det? Jo, for at han ønsker at vi skal være til velsignelse ut over jorden. Amen. Så jeg bare oppmuntrer deg til å lese din Bibel. Åpne den, les den, spis det, spis Guds ord, og så får du kjenne da hva det gjør i ditt liv. Vi skal få litt musikk her nå, og da tror jeg vi må ta en oppdatering også etterpå. Men først får vi litt musikk, og så bare tar vi steget, og så når vi 15 000 pakker dere. Halleluja! Og så tar du juleferie med god samvittighet. Vær velsignet. Med meg her så har Inge Marie Heisler. Heinser. Heinser, ja. Og Inge Marie, du jo en fantastisk dame, må jeg si. På den måten at du brenner for de fattige, og du har vært i Moldova 15 år. Ja, ja. Nærmer seg vel det nå. Og så har jo vi spurt oss, kan dere hjelper meg med et tuberkulosehjem, etterbehandlingshjem til de tuberkulosebarna. Ja. For de trenger hjelp. Og vi vet jo det at de største utfordringene i Moldova, det jo faktisk tuberkulose. Det så mange som har det. Og da å se barn lide og sånn, det jo forferdelig. Og da gikk vi sammen med deg og Karoline Stiftelsen, og så kjøpte vi dette huset her. Ja, det var jo barn som Maria, da, som min kontakt i Moldova, hadde besøkt på sykehuset over flere år og fått kontakt med dem. Og når de var skrivet ut av sykehuset, ja, så ble de jo enten sendt hjem til alkoholiserte foreldre eller til offentlig barnehjem eller på gata. Ja. Og så begynte vi å støtte noen familier, men det ble veldig vanskelig for Maria da. Så ja, da ser vi Maria. Ja. Ja. Det ble vanskelig for henne når vi sendte penger å besøke alle familiene, for hun måtte ta pengene og gå hjem, se hva de hadde i skapet, og så kjøpe det de trang, for hun kunne ikke gi noen penger. Så, og da fant vi ut at det ville være veldig flott å... Eller vi begynte å ønske oss et hjem for de her barna, for det begynte jo å bli mange som vi fikk veldig mye kontakt med. Mm. Og da begynte vi å se etter et hjem. Her Vlada, da, som... Ja. Vi møtte jo mammaen i fengsel en gang jeg var med deres Visjon Norge nede. Ja. Og der Russland. Russland. Og hva historien om han? Mammaen tok han med til Moskva. Aha. Og han og broren satte de på en togbanestasjon og forsvant. Og da var de 3 og 4 år. Så kom politiet, så hørte de at de hadde jo ikke samme aksenten som de hadde der. Og de, ja. Ja. Så de fant ut at de hørte til Moldova, og der ble de sendt tilbake. Mm. Og da hadde den ene gutten tuberkulose.
Og han andre broren, Russland hadde vel tuberkulose, og broren hadde noe eksem, så han var bare full av sår over hele kroppen. Så de kom på sykehuset, på tuberkulosesykehus, og da fikk jeg en mail fra, eller brev da, som det var den gangen, fra Maria om vi kunne hjelpe med litt økonomisk, så han kunne få de kremene og det som han trang for å kunne ha det litt bedre da, for det var væskende sår. Ja. Og det gjorde vi, så da fikk vi jo veldig god kontakt med det. Og Russland, han ble jo skrevet ut etter et halvt år, så ble han sendt til rehabilitering, mm. mens broren døde. Ja, wow. Det er også, en tragedie. Ja, og så ja. Ville Maria, hun fikk veldig god kontakt med Russland. Ja. Og hun ville veldig gjerne ha han hjemme hos seg, men det fikk hun ikke. Nei. Så han ble sendt et barnehjem, et offentlig barnehjem. Og der hadde han det ikke noe bra. Nei. Og hver gang Maria hadde vært og besøkt den, så skreik han veldig mye og ville være med henne. Mm. Hun hadde jo også mye hjemme på besøk. Ja. Men til slutt så fikk hun beskjed fra barnehjemmet at de hadde ikke lyst til at hun skulle komme mer, for det var så mye bråk med han når hun gikk. Så, men hun fortsatte å komme, og en gang når hun kom dit, så sa de på barnehjemmet at han er flyttet, og du er ikke familien hans, så du får ikke noe mer kontakt med han. Mm. Og så gikk det jo kanskje et par år eller noe sånt nå. Så fikk jo vi åpnet det her tuberkulosehjemmet vårt, som vi fikk hjelp av Visjon Norge til å åpne. Og da gikk hun til myndigheten igjen og fant ut hvor han var, og da kunne vi få han tilbake. Så da var han første barnet som flyttet inn. Og han gjør det kjempebra på skolen, og han er en veldig, veldig glad og kjempeflink gutt. Mm. Og han er veldig glad i å danse. Mm. Selskapsdans var det hvis han drev med. Og gjør det veldig, veldig bra. Han konkurrerer, og nå, han er så flink at den danseskolen i Belt har valgt å investere i han. Da. Så det er de som betaler alt av undervisning og reiser og sånn, så han konkurrerer rundt i hele Moldova. Fantastisk. Trener 4 timer hver dag. Det er jo fantastisk. Ja, så det ble jo noe annet enn om han hadde fortsatt å være på et offentlig barnehjem. Mm. Og da tenker jeg liksom denne fantastiske velsignelsen som flyter, fordi det er noen som bryr seg. Mm. Ikke sant? Hun, Maria, brydde seg om denne her, gutten. Og så brydde du deg. Også dere. Og så vi. Ja. Og så Visjon Norge-familien. Og se, da har vi fått et feed. Hun er jo litt våken, hun jenta der. Hva heter hun? Det er Vasilisa. Vasilisa, ja. Og her har du... Der er Russland igjen, ja. Der har du Russland igjen. Ja. Ja. Og han ble etterlatt da på en jernbanestasjon i Moskva. På en benk. På en benk, sammen med bror. Og ingen har hørt noe mer fra mora. Og ingen har hørt noe fra mora. Og se hva vi har fått i stand der. Ja, det er jo så fantastisk. Flott, dette bygget her kostet en 500 000 kroner. Ja, ja. Det er fantastisk. Hvor mange barn er det som bor på tuberkulosehjemmet nå? Det er 12 stykker kan vi ha. Ja. Så har de jo høner, og de dyrker jo alt de skal bruke selv. Fantastisk, altså. Så vi er så takknemlige for det at vi sammen med deg og Karoline Stiftelsen i Larvik har fått lov til å være med og bygge dette opp, og drive det, og at vi også fikk lov til å være med og sponsre minibuss til barna her, og at de da kontakta med menigheten i Belts, pinsemenigheten der. Så det er jo fantastisk, og nå hadde vi jo en innsamling her i vår, i mai. Ja. Og det har jo holdt liksom... Så de har slippt å tenke på noe som helst. Da var det vill jubel ut på rommet her, når vi hørte hvor mange penger som kom inn, og Maria, tårene bare spratt. Hun var så glad og takknemlig. Så først hun gjorde noe å komme ut herfra, det var å ringe hjem og si at nå kan vi få lov å ha hjemmet vårt enda lenger. Så vi var alle veldig, veldig takknemlige for det. Ja.
Ja, det jo bare sånn, som vi tenker på, Inge-Marie, dette med altså at vi jo så rike her i Norge, og selv om det selvfølgelig finnes fattigdom her, og folk har kanskje lite i forhold, så det allikevel vel dette her at vi da kan, altså for en halv million kroner, så har vi bygd da dette hjemmet her for alle de barna som da har fått en fremtid. Skulle du gjort noe sånt i Norge, bygd et sånt sted i Norge, så hadde det jo kostet i hvert fall kanskje 5 millioner, 10 ganger så mye. Ja da, det jo stort, flott hus. Ja, og da har vi sørget for bine i minibuss, og da blir de også hentet da til kirken der. Veldig flott. Så jeg gleder meg til å komme ned også der og besøke dem når vi feirer jul der. Her bussen som vi, også den store Visjon Norge-familien, var med og ga slik at de da også kunne komme til og fra. Ja, så det jo veldig viktig i forhold til å handle mat, og ja. De barna her jo ofte hos leger, for de har jo hatt tuberkulose, så de blir veldig nøye følt opp. Ja. Og så fort det noe, så må jo de til leger og sykehus, så det veldig mye oppfølging med de barna. Ja. Og jeg har jo fått vært med på Bethany og sett hva dere har gjort der, så det jo der jeg ble veldig inspirert da, til å ønske å ha et hjem som lignet på det som var i Bethany, med et foreldrepar, og at de kan få lov å vokse opp som i en vanlig familie. Det ikke noe institusjon. Ja. Så de ser jo glad. De jo så glad, de ungene. Og ja, så de jo veldig begeistret når vi kom på besøk, liksom. Det er de. Og så bak der så står jo pastor Anatoli. Ja. Ja. Så hva ønsker barna seg til jul der? Det nok mest leker, tenker jeg. Så vi har allerede sendt ned noen penger som noen jenter i Kjølling hadde sto og solgte noe saft og kaker og sånn. Så sant. Hadde en liten bass. Ja, de solgte litt, og da fikk de noen penger, så det har vi sendt ned. Det var 3 jenter på 10 år. Så fantastisk. Så vi veldig heldige, som det veldig mange som har lyst til å støtte oss. Så det fantastisk. Men det veldig mange penger som går ut, så uten hjelp fra dere, så hadde vi jo rett og slett ikke klart det. For jeg jo alene om det sånn, sammen med de som støtter, liksom. Så, og det er mange penger som skal ut hver måned. Så. Ja. Men det som selvfølgelig varmer vårt hjerte hele veien, det jo dette, at dette av folk engasjerer seg. Ja. For der hvor det et hjerte, der det også, der det også muligheter. Jeg visste jo ikke det når Inger og jeg dro dit for 20 år siden, hva vi skulle få oppleve og være med på av velsignelse der nede. Det var jo før vi startet Visjon Norge og sånn. Vi var jo bare på lokal radio da i Oslo. Så det jo bare så fantastisk. Så tusen takk altså, Inge-Marie, for at du har brydd deg. Jo, takk for det. For det at, som jeg sier, vi kan se de store linjene. Mm. Men hvis ikke vi arbeider da sammen med sånn som deg, sånn som Doru og teamet hans og Victor i Sarata Galbina, ja vel, så hadde vi ikke fått gjort det vi gjør. Så det jo dette mennesker som brenner da. Vi har jo også et eldresenter i Kjølling som støtter hver måned. Ja. De har bingo og forskjellige ting for de gamle, og så har de nå valgt vårt barnehjem som de samler inn til. Så en gang i året så jeg der nede og forteller og viser bilder fra barnehjemmet. Så har vi også en barnehave som hvert år når det FN, så samler de inn, og da sender jeg også oppdatering. Så vi har noen få sånne organisasjoner som. Så har vi en organisasjon nå som har støttet oss med penger til å gi 25 barn på skolen der som barna våre går. Ja, så bra. 25 av de aller fattigste, et varmt måltid mat.
Og tusen, tusen takk for at dere står med og i den store, store aksjonen. Julens kjærlighet, for det er det det dreier seg om, Inge Marie også. Ikke sant? Det er jo det. Det er jo dette, det å gjøre det lille. Alle kan hjelpe noen, men ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen. Og det er jo ditt motto også. Ja, det er helt sant det. Ja, for du har jo full jobb som lærer, er det det du er? Ja, jeg jobber på skole. Ja. Mm. Men du har fått, og som fikk du Moldova på ditt hjerte? Jeg har jo drivet med et hjelpearbeid siden 2000. Ja. Men så leste jeg en bok om Moldova og dagliglivet i Moldova. Ja. Og det var om ei som hadde fått tuberkulose. Det var datteren til Maria som var her. Ja. Hun skrev den boka sammen med en, en som jobbet nede i Moldova. Mm. Så innen Frelsesarmeen. Mm. Og da fikk jeg lese hvor forferdelige tilstander det var der. Ja. For de som var på sykehus og hvordan de hadde det. Og, ja. Ja. Så, og så fikk jeg et spørsmål også da fra han som drev i Moldova, om jeg kunne begynne å støtte en familie. Ja. Så, med den organisasjonen min da. Og så begynte det med en familie, og så ble det flere. Og så nå er det et barnehjem. Ja. For denne Caroline-stiftelsen. Ja. Den er jo litt spesiell, historien bak den også. Den er også en spesiell historie. det var hun Caroline. Åsta Caroline, hun bodde jo her oppe på Kongsberg. Ja. De siste årene før hun døde. Mm. Og hun hadde jo en forferdelig barndom og oppvekst og liv. Ja, jeg leste om hun når jeg var... Jeg var vel ikke mer enn 14 år, så satt jeg og leste et ukeblad. Ja. Og overskriften var at det var den mest tragiske historien i Norges historie. Ja. Og så det var om en dame da, som kom fra en øy utenfor Trondheim. Mm. En øy som heter Frøya. Mm. Og hun var født utenfor ekteskapet. Mm. Og det var jo ikke så bra på den tida, for hun ville jo ha vært 100 år nå, så det er jo lenge siden. Ja, ja. Og da, når hun, mora var lærer, og det var best, de bodde på en gård, da, en slektsgård, og så var det onkeren hennes som skulle, eller fetteren skulle leke med henne mens mora var av gårdet. Så heivet noe opp i lufta og mistet henne, så datt på voggekanten og brakk ryggen. Wow. Så når mora kom hjem da, etter å ha vært lærer ute på bygda, så da hadde hun skriket en uke, og de fant ut da når hun kom til lege at det var ikke noe å gjøre med henne, så hun ble bare 1,5 meter høy. Mm-hmm. Og da hadde hun en forferdelig historie foran seg med masse lidelse, og hun ble jaget fra slektsgården sin. Mora døde, hun sørget seg her. Bestemora døde noen år senere. Mm. Så, men hun havna nå her til slutt da, på Kongsberg. Mm. Kom til en snill mann som tok vare på henne, og fikk bygd seg et hus. Men det brant jo ned på en uforklarlig måte. Mm. Så fikk hun jo noen forsikringspenger for det huset da. Ellers var det gamle hun hadde, det var... Ingenting verdt, nei. Mm. Så, men i hvert fall så fikk hun noe penger og fikk bygd opp huset, men hun var ikke noe glad for det nye huset. Hun savnet det gamle. Mm. Så hun døde noen år senere, og da ga hun beskjed til foreldrene mine at når hun var vekk, så ville hun at de pengene som var igjen etter henne, de skulle brukes på fattige og trengende som hun en gang hadde vært. Mm. Så da ble jo en del av pengene delt ut til Frelsesarmeen og noen organisasjoner som hadde vært snille mot henne, for det var jo noen som var snille mot henne opp igjennom. Og resten det valgte jo å sette i en organisasjon, så derfor så har vi kalt den organisasjonen Åsta Caroline-organisasjon. Ja. Mm. Så det er begynnelsen til det. Fantastisk. Det er mange, mange rørende historier. Ja, og så har du jo vært med oss noen ganger også. Ja, da... Ja. Så... Så det fikk jeg jo være med etter jeg hadde lest den boka, så fikk jeg jo være med dere og
se hvordan det var her, og det var jo akkurat som jeg hadde lest om. Ja. Så, og jeg ble jo veldig inspirert av den, sånn det er i Bethany, med at det er familier som tar seg av barn. Og... Ja. Så det er jo sånn vårt barnehjem også blir drivet med at det er et foreldrepar, og de har aktiviteter, og de lever som en vanlig familie. Nettopp. Ikke noen institusjon. Amen. Tusen takk for at du kom, og så håper jeg at du kan være sammen med oss igjen. Det vil jeg gjerne til. Tusen takk. Så takk at du brenner som du gjør. Da må du bare ringe inn, og så når vi målet på 15 000 pakker. Gud velsigne. I mange dager. Så her ser du da hvordan people live here, Boris. Jeg bor folk this her. Woman, spør she han. Live here. Bor det kvinnen with her, these things? Er dette tingene henne? Stakkars dame. Hun har solgt alt det hun eide på grunn av fylla, og det er det som er igjen. Ja. Og her bor hun da med tre. She have three children. Ja. Huh? Minste mann three children. Alexei, da. Ja. One, a little one and two. Ja, yeah. Ok. Well, that's okay. Okay, so we will see here. Så da skal vi se inn i rommet ved siden av her, hvor da denne kvinnen bor. Ja. Hun bor da alene her, med tre barn, uten vann, uten strøm, uten varme. Og der står lille Alexi, den lille, lille gutten der, totalt hjelpesløs. Så her ser du hvordan disse folka her bor. Amen. Og det er ganske slitsomt her, altså. Ja. Så denne... Men det er herlig at Boris tar hånd om ham, vet du, og vi får hjelpe dama her. Amen. Så skal... Jesus er glad i henne. Jesus er glad i deg. Totalt uverdig. Jesus loves you. You know that. And he will take care of you. Men hun har jo ikke noe særlig håp. Yeah. No. And, kan du se. And the things. Yeah. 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 Det er en håpløs situasjon. Selvfølgelig mannen hennes er alkoholisert og... Og det er han, det er hun også, stakkars unger som bor oppi et sånt opplegg. Her finnes det ikke noe varme. Det er totalt kaldt. Det finnes ikke noe strøm her. Ja, det var jo sånn det begynte. Inger og meg og nødhjelpslederen vår. Dette er jo snart 20 år siden som vi finner dem. Og da har vi jo da... Luda som bodde der med tre barn, det var håpløst. Her ser vi han, lille gutten, som da kom da på Bethany. Han har jo vokst opp nå, som du ser. For det, alle disse flyttet her, så her er han blitt voksen nå. Og det er godt å følge den. Både han og da resten av da familien som da har blitt gift. Så her forteller jo Jon Egil Stavik, som var nødhjelpsleder hos oss, da hvordan vi fant da denne gutten, lille gutten og søstra og broren i det falleferdige huset uten strøm, uten vann, ikke sant? Jeg mener, jeg var inne på toalettet der, og jeg bare brakk meg. Og da er det godt at man har et sted som Bethany, for det hun lurte også, hun var jo på fylla, så hun også stengte jo ungene inne i det huset der. Og ungene var der alene, så Boris da, så, som... Det var pastor der, han måtte jo bryte seg opp, og så nå ungene, for det at det var jo bare en
Det var bare en håpløs situasjon. Det jo det som også et problem, at menn, de bare på fylla, stikker fra unger og alt som og denne lille gutten da, uten da fremtid. Men takk og lov, ved, her ser vi inn, noen år etterpå, som hente ved da på Bethany, hvor han da vokste opp og blitt en sunn og frisk gutt, sammen med da resten av familien. Og her han med og jobber og leser nødhjelp. Og det klart, når du kommer fra sånne kår, så vil du gjerne gjøre noe for andre også. Det så sterkt, vet du. Det liksom en sånn der love story for meg. Og se han, som jeg sa, jeg fant han der, vi fant han der. Og jeg sa til Boris, disse folka, de må få, disse barna må få en ny familie. De kan ikke leve et sånt uverdig liv. Så derfor, alle kan hjelpe alle. Ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen. Og her, det er jo bare fantastisk. Så som dere ser, så holder vi ikke vi på med en døgnflue. Dette her varig frukt. Det det Jesus sa, at vi går ut og bærer frukt, og frukt da som varer. Og med meg her i studio så har jeg annen herlig søster. Velkommen skal du være, vet du. Takk. Kjære søstra mi fra da Gjøvik og Toril Sokstad fra Gjøvik. Du har jo vært med oss mange ganger til Moldova. Ja, jeg har vært i Moldova 6 ganger. Ja, 6 ganger, ja. Men hva var det som gjorde at du ville være med til Moldova? Toril? Første gangen var det vel at jeg så på TV om arbeidet som Misjon Norge driver der. Ja. Og så meldte jeg meg på tur da i 2014. Ja. Første gangen. Ja. Så har jeg vært der også et par ganger samme året da i 2017. Og, ja. Var med i 2018 og så. Vært også på, i Bels da, på det tuberkulosebarnhjemmet. Tuberkulosehjemmet, ja. Ja, og hva var ditt første inntrykk der, når du kom? Ja, først så kom vi til hovedstaden Chisinau, ja. Og til Bethany barnehjemmet. Ja. Og Elimskolen jo bygd opp der på det området. Og jeg ble mektig imponert. Ja, for du jo lærer selv. Ja, jeg har vært lærer i 40 år, nå jeg pensjonist. Ja. Ja. Og da så du jo skolen og det hele. Ja, det var mange ting som gjorde inntrykk på meg. For det første, skolen der, hvordan de hadde en nydelig disiplin, og samtidig hvordan lærerne da brydde seg om ungene. Det var ikke noe sånn preuserdisciplin, men det var naturlig at ungene oppførte seg og lyttet og hørte etter i timene, sånn som jeg har satt pris på i Norge. Ja. Men det en ser jo det at det fungerer ikke. Det litt forandring her i Norge nå. Ja, det går nedover bakke. Mm. Og jeg tenker som så at når Jesus skal ut av skolen, så kommer noe annet inn. Det helt sikkert. Det. Det har vi fått bevist mange den gang i Norge nå. Ja, det er rart at de ikke lærer, synes jeg. Altså at de ikke analyserer dette. Når de har tatt Jesus ut av skolen, ja, men så blir det vold, så blir det... Kommer Satan inn? Det er jo, for å si det mildt. Ja, og til og med nå før jul, så er det jo masse julenisser og dompapper og alt mulig, og det vel og bra med dompapper, men det bør jo markeres at det er at den skal feire at Jesus, at Gud selv kom til jord. Og du var på en slags tilstengning i dag på en internasjonal skole. Ja. Og da var det var ikke noe om Jesus der. Nei, det var det ikke. Men du var frimodig og sa ifra, hvorfor er det ikke noe om Jesus her, sa du, Tori? Ja, jeg snakket med en av musikklærerne etterpå. Ja. Og synes jo at det passte også å ha med på en internasjonal skole. Ja. Mm. Ja. Synes jo det. Men hva så læreren da? Hun var ikke enig med meg. Nei. For det, da... Men ellers så var det en veldig bra skole, og ungene hadde disiplin og sånn der, så jeg skjønner at det er en fin skole, men jeg savner jo det at når man skal feire jul og ha julefest, så... Vi må ha Jesus. Ja, det blir ikke noe...
Uten, tenk deg, hva vi går glipp av hvis vi ikke hadde vært kristne. Vi hadde ikke hatt jul, vi hadde ikke hatt påske, vi hadde ikke hatt pinse. Tenk deg det. Bare de tre høytidene, masse ferietid som det norske folk har. Som det. Men nå må vi tilbake til Moldova. Ja. Så du har sett at hjelpa kommer fram. Det har jeg sett med egne øyne hver gang jeg har vært der. Ja. Og det har vært kolossalt gripende. Det må jeg si, og jeg anbefaler folk å være med og gi, for det er virkelig at det, de familiepakkene, eller julepakkene, de blir til rik velsignelse for den enkelte familie. Ja. Og også når det, jeg vet at menigheten der i Kishna, og i menighetene som har blitt bygd opp i de andre plassene hvor det deles ut sånne familiepakker, i disse kulturpalassene til den julefeiringen de har, så følges disse herre folka opp hele året, og de blir med, svært mange av de blir med i da bibelgrupper, disippelgjøringsgrupper, når de blir frelst da. Det er så imponerende, og vi har så mye å lære av de når det gjelder misjonsarbeid i vårt eget land nå, i Norge. Hvordan vi skal ikke bare drikke kaffe på bedehuset, men vi skal ut. Ut og vite om Jesus. Ja. Ja, og du var jo med å pakke disse pakkene også. Ja. Og det skal jo litt av en logistikk til for å pakke så mange pakker. Mm, og så mange, både yngre og eldre fra menighetene, ja, som er med og går ut i kulda der og bærer disse tunge kassene, pappeskene, som blir ganske tunge etter hvert. Ja. Jeg har jo vært med på det, og det er, det er ganske tungt innen de er fulle, disse pakkene. Ja. Så det er jo mange hundre med her for å pakke disse her. Så det går jo, det er jo veldig moro å få være med på. Mm. Ja, og da tenker jeg også dette her at vi er så rike her i Norge. Og nå på snakker, penger, ja. Ja, nå snakker jeg med en på helsestudio da, for jeg går jo trimmer. Og så sier han, ja, nå har jeg kjøpt juletre, sa han. Ja, sier han, ja. Og så masse pakker. Og datteren min, vi har så masse pakker. Og nå har han masse igjen at vi må på Gullskogen senter og kjøpe mer pakker. Og så sa han, ja, og så var det Black Friday da. Da drev vi å handle, så jeg synes vi handler hele tiden, jeg sa han. Og da tenker jeg, ja, det er jo sånn at nordmenn bruker da minst 13 000 kroner på da jula, og handler på jula. Så det er klart at hvis man hadde gitt tienden av det da, det er jo 1300 kroner, eller lagt på litt, altså 1500 kroner da, at du i hvert fall hadde gitt tienden av det du brukte da på jula, og så kunne du gitt det som en førstegrøde til Moldova. Jeg vet i hvert fall at det nyr ditt kommer vel med. Ja. Og jeg har jo vært med også, ikke bare i kulturpalassene, hvor du har talt, og det har blitt sunget, og det har vært evangelisert, og flere hundre har gitt deg kjenne at de vil begynne å tro på Jesus og vil bli bedt for. Ja. Så det er jo gripen i seg selv, og vet at disse herre blir fulgt opp da i ettertid av menighetene der. Men at det også da er alle disse husbesøkene vi har vært på, hjemmebesøk, det er jo kolossalt viktig arbeid, og det er jo folk som er så fattige at vi har jo vært med på husbesøk hvor de ungene ikke hadde sko, og bestemora ikke hadde støvler å ha på seg, så kunne ikke gå til gudstjeneste. På søndag ville gå på gudstjeneste, men de hadde ikke råd, og foreldre hadde forlatt hjemmet. Faren var vel alkoholisert, og mora var prostituert, og dratt og tenkte vel at skulle komme tilbake med penger, men kom jo ikke på flere år i hvert fall, som vi vet om. Og bestefaren hadde jo bare ett bein, og ungene gikk og subba i møkka. Altså, det er så tragisk, men at det griper dem med den kjærligheten de får, og den omsorgen de får. Og også når de blir kristne, så har vi sett i hjem etter hjem at det blir rent.
svært ofte blir det rent, om det ikke blir luksus, for det blir det ikke, men det blir rent. Og det, de tar hånd om det de har, og de lager ordentlig mat, og det blir slutt med at det muslort oppe på kjøkkenbenken. For det har jeg sett flere ganger, og det ganske lite delikat. Ja. Og så den gørra som de har da i tallerkena sine, jeg har ikke til å snakke om. Jeg skjønner ikke at de overlever i det hele tatt, de hadde ikke greid det. Nei, det bare det at fattigdom og den elendigheten, det gjør jo at mennesker gir opp, altså de blir apatiske. Så det har vi jo sett igjen og igjen, men som du sier, når Jesus kommer, så kommer lyset. Og da kommer også en energi da, til å i hvert fall vaske, selv om de fattige. Så det er jo veldig, veldig positivt, synes jeg. Så... Det er tre stikkord jeg tenker på, ja. Særlig som jeg tror har ødelagt Moldova. Ja. Det er alkohol, som er veldig mye av. Alkohol er det ene altså, prostitusjon og korrupsjon. Ja, det stemmer selvfølgelig. For det utifra det gudløse, altså gudløshet, produserer jo fattigdom og alkoholmisbruk, ikke sant? Og det er jo det landet i verden faktisk hvor alkoholforbruket er størst, det er jo i Moldova. Og det har jo sin bakgrunn i at det er jo et stort vinproduserende land, og det er vin overalt, så selv om folk ikke har mat, så har de vin. Og det er jo veldig god jord der, det er grøderikt, det er jo tjukk svart jord, så da hadde det gått an å dyrke hva som helst. Ikke nødvendigvis. Ja, det var jo faktisk frukt- og grønnsaklandet til det store Sovjetunionen. Det var derfor det som skjedde nede i byen Kantemi, der vi fant Elia og de forferdelige tingene der. Langt sør. Der var det en fabrikk som da produserte da hermetikk, grønnsaker og sånn, og så kollapsa den, når Sovjet kollapsa. Og da falt hele byen sammen. Så det er jo et fruktbart land. Så ingen behøver å sulte eller lide nød der. Men midt i dette her, så lider folk. Ja, det er en oppgitthet som er uten sidestykke, altså på grunn av alkoholen som har ødelagt familien. Ja. Så mange familier. Det er det. Ja, hvorfor er du en partner da, med Visjon Norge også? Jo, det er fordi jeg synes det er veldig viktig at det evangeliet blir forkynt på TV i Norge. Og også da det sosiale og kristne arbeidet som da blir utført i, blant annet Moldova, Albania, Georgia, Estland, det er stort arbeid, og det er veldig viktig arbeid, som jeg synes at jeg vil være med å bidra og støtte. Tusen takk altså at du er med i den store Visjon Norge-familien. Toril Sokstad fra Gjøvik. Ja, du har vært med til Moldova, du har vært der 6 ganger, og det er jo ærlig. Og det å bruke pensjonstilværelsen din og gjøre noe bra også. Ja, men du fortalte, du opplevde en forferdelig situasjon, hvor en dame opplevde rottene som kom. Ja, jeg opplevde å se mye forferdelig der. Ja. Men en av de tingene som jeg synes var aller verst, av det verste, det var en gammel dame vi kom dit i snøhøven, og det var bratt opp til huset hennes. Ikke noe brøyta, det hadde snødd ganske mye. Og vi banket på døra, hadde med den familiepakka da, til henne. Og vi så jo at det var ikke vinduer i huset, det var bare plastikk foran vinduet, og det blåste så plastikken bare blafra. Vi banket på døra, og ingen kom ut, og vi banket harder, og ingen kom ut, men langt om lenge så kom det en dame ut. Hun hadde all slags klær på seg, da, pakket inn med skjerf og alt mulig, og hun hadde vondt for å gå. Og hun kunne ikke gå på butikken selv, da, og slett ikke i snøen og i bratta der. Og hun fortalte at sønnen hennes hadde kommet og slått inn vinduet i huset, og så måtte jeg sette på plastikk da, for å verne litt grann mot kulda og blåsten og snøen.
og han hadde stølet med seg mye fra huset hennes da. Og selv så lå han mesteparten av tiden i senga, og hun ble jo så glad for å få den familiepakka, hvor det var litt mat, og da var det folk fra menigheten der som også var med på den, det husbesøket, og de hadde jo fått oppgitt fra sosialetaten, selv om de ikke gjør så mye i sosialetaten, så vet de i hvert fall hvor folk bor hen som har nød. Så de hadde jo oppgitt at det var det en dame som trengte hjelp da. Og når det, folk fra menigheten så hvordan det var med henne der da, så ville de da oppsøke henne og hjelpe med mat og i det hele tatt stell. Og de ville også prøve å få til eldre gamle hjemmet der. Ja. I Sverata Galbina. Jeg bodde et stykke utenfor. Og det som skjedde da, vi så jo, det var en bikkje, en tynn, mager, skjelvende bikkje ute i et bur der. Og bikkja skalv hele tiden sånn og frøs, og så var jo, jeg vet ikke om hun klarte å overleve en gang i kulda ute. Og så fortalte hun det at det hun pleide å ha, hun hadde flere bikkjer da, og en av bikkjene hadde blitt visst nok spist av rotter. Så den hadde dødd da, men hun hadde bikkjene opp på seg om natta da, så hun hadde litt varme. Ja, det er så hjerteskjærende noen av de historiene som en har sett og opplevd der, at det er helt ubegripelig at folk klarer en sånn vinter, og mange dør jo også i løpet av vinteren selvfølgelig. Så, men det er i hvert fall da at Visjon Norge har bidratt der i Sverata Galbina, og har jo nå, er det 66 eldre på det, ikke råflott, men et godt og rent, pent, ordentlig, med god mat til de gamle på det gamle hjemmet, og nå skal jo Visjon Norge utvide der. Og det, de har jo handicap-senter der i Sverata Galbina, en fattigslig by, ja. Og de har menighet fått der, fin menighet, han Viktor Koliak, som folk har sett på TV sikkert her på Visjon Norge, han er jo lederen der, og han elsker jo disse gamle, og elsker disse her på handicap-senteret, omtrent som det skulle være hans egne private unger, altså det er så rørende å se. Og så har de jo startet med bakeri der gjennom Visjon Norge bidrag. Fantastisk. Og også SFO har de, altså SFO med leksehjelp for ungene, og de får med seg et varmt brød hjem. Og det er jo stort nå, det de kanskje ikke har råd til å kjøpe brød, og da har jo ungene til skolemat dagen etter også. Ja, ja her er det jo 500 brød som deles ut, og de skal øke til 1000 da, foruten at de baker til gamle hjemme og alt. Det er jo bare fantastisk. Så her er jo mange eldre som får en verdig avslutning da på livet. Ja. Og det er takket være Viktor og takket være den store Visjon Norge-familien som du er da en del av. Tusen takk for det at du kom, ja, Toril. Ja, jeg vil gjerne lese. Ja, du må lese et ord, ja. Ja, det har vi alltid gitt et ord. Ja. Og når jeg ba til Gud til morgenen i dag for å få et ord å lese i kveld, da, ja. Så var det akkurat det som kom meg sterkt i hud. Det var akkurat det du startet dagen, eller kvelden med i kveld. Ja. Du leste noen vers der fra Johannes evangelium, kapittel 1. Mm. Jeg vil ta med noen flere vers der, fra 1 til 14. I begynnelsen var ordet, altså, det var Jesus som var med i skaperakten. Gud talte, han bød, og det stod der, altså Jesus var selv ordet. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Mm. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Det fremstod en mann utsendt fra Gud. Hans navn var Johannes. Mm. Han kom til vitnesbyrd for å vitne om lyset, for at alle skulle komme til troen ved ham. Mm. Han var ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Mm. Det sanne lys som opplyser hvert menneske var i ferd med å komme til verden. Altså det er Jesus som var i ferd med å komme til verden, og Johannes kom før han da for å vitne. Mm. Og så står det videre om Jesus der. Han var i verden, og verden er blitt til ved ham, og verden kjente ham ikke. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Men alle dem som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. Mm. Dem som tror på hans navn.
Ja. Grunnteksten sier visst kraft faktisk der. Ja. Dem ga han rett til å bli Guds barn, dem som tror på hans navn. Og de er født ikke av blod, heller ikke av kjøds vilje, heller ikke av manns vilje, men av Gud. Halleluja. Og ordet ble kjød, altså ble menneske. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet, som den en enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Amen. Det er Jesus. Det er Jesus. Takk skal du ha, og Gud velsigne deg. Med meg her i studio så er en Kristian fra da Trøndelag. Hvor er du fra, Kristian? Malvik kommune. Malvik. Ja. Malvik, ja. Ja. Og du har jo også vært med til Moldova. Det har jeg. Hva opplevde du der? Ja, jeg var der i år. Ja, 2019, ja. Ja. Nei, jeg opplevde stort sett elendighet. Slum. Ja. Ja, hva skal jeg si det? Ren fattigdom, ja. Ja. Det er grått og trist. Ja, men du var jo med rundt i fengselet. Ja. Du var rundt og delte ut til de fattige. Mm. Hva opplevde du da? Når vi kom med den pakken inn, den der matpakken, ja. Ja. Da så vi bare gjestfriheten. Ja. Ja, de åpnet døra og velkommen inn, liksom. Ja. Barn var også glad for at de fikk noen dem også. Ja. Ja. Leker også. Ja. Noen fikk leker og litt forskjellig. Ja. Så, det. Så hva gjorde sterkest inntrykk på deg der nede? Ja, det er mangt. Ja. Kvinnefengsle, for eksempel. Ja. Der små barn bor og har blitt født, da. Mm. Mange, ja. Ja, tenk det å bli født. I et fengsel? Ja, det er en triste sak. Det er trist det. Liv. Men da er det jo godt at vi kan komme der og dele ut pakker og, ja. Og synge for dem og ha møte da. Mm. For du var jo med på å se at disse mange ble frelst og tok imot Jesus der. Ja. Halleluja. Det. Så. På konserten også når vi var på det. Ja. Da var det mange som tok imot Jesus, ja. Ja. Og så har de jo disippeltrening, og de som følger Jesus da blir jo døpt her, som du ser på skjermen. Der, ja. Halleluja. Og ja. Da får jeg preke der selvfølgelig, og det er jo sterkt å se da at de tar imot Jesus da. Det er jo det, Kristian. Ja. Det er annerledes å se det på TV, vet du, de innslagene og... Ja. Så derfor tenkte jeg at jeg skal dra ned dit nå i 2018 første gang da, ja. For å få det så, nær på kroppen. Ja, så det var på grunn av at du så det på Visjon Norge. Flere, ja. Tenkte, jeg må være med til Moldova. Ja, setter flere år i forveien. Ja, så, ja for det du ikke ser på TV, som du ikke får med deg, det er selvfølgelig lukta. Nettopp. Ikke sant? Den stanken inne i disse hjemma. Og du lurer på hvordan folk kan leve der. Nei. Det er jo helt håpløst. Og denne historien her, den er jo noen år tilbake, akkurat den der. Hvor bikkja frøs fast, ikke sant? Og, og hvordan mannen hadde kolbrann. Og det er klart at hvis ikke vi hadde kommet akkurat da, og redda dem med mat... Ja vel, så hadde de hadde dødd, altså. Men takk og lov for det at vi kom der og ga dem mat, og så tok vi og røsket opp og ryddet opp alt, og fikk kastet alt som var, ja. Og kom med nytt da fra Visjon Norge, fra nødhjelpslagret vårt. Og halleluja, og hun er død. Men han traff jo jeg i menigheten, så han er med i menigheten nå, og klarer seg bra. Han har en jobb også. Så bra. Og vi fikk jo han også da på sykehuset på grunn av kolbrann. Ja. Jeg mener, hele beinet hans var jo rødt, ikke sant? Så det, ja. Synes det synd på husdyret også, sånn hunder og ja. Sånn, ja. De lider jo nesten samme skjebne av dem og hunder.
Ja. Så det jo... Får jo lite mat dem. Ja. Så jeg har sett mange hundehus der nede. Det ikke bra. Så jeg jo... Jeg er opptatt av dyr også, vet du. Ja, det er det. Ja, men for husdyr og hunder, og at de skal ha det bra, dem, og ja. Katter. Og det er jo ikke her i Norge løshunder, men i Moldova og ja. Østeuropa så er det masse løshunder som bor på gata, faktisk. Jeg så det. Ja. Skal være forsiktig med å klappe dem og sånn. Ja. Kan ha sykdom. Men du en partner med Visjon Norge, eller? Ja. Ja, hvorfor er du det? Okay, Nødhjelp er jo kanskje ja. En av gode grunnene. Ja. Nummer to er Israel. Ja, så du er for å stå med Israel og jødiske folk. Veldig viktig. Det er det. Ja. Takk og lov. Mm. Ja, og du har vært frelst, Eistan? Du har vært frelst lenge? Ja, ikke noe lenge. Nei, ja, det var ikke det. Nei. Hva som tok du mot Jesus, da? Ikke helt. Har du ikke tatt imot Jesus? Nei, ikke 100%. Har du ikke gjort det? Nei. Kjære, og så er du partner med Visjon Norge. Ja. Så har du ikke tatt imot Jesus? Jeg trodde jo du var frelst. Du var jo med på bønnemøtet, ja. Ja, men da må du jo gjøre det her, da. Jeg er med på alt uansett, ja. Kan du be en frelsesbønn med meg, da? Ikke sant? Ta meg, Hanna. Vi kan prøve. Ja, så sier kjære Jesus. Si det da. Kjære Jesus. Jeg inviterer deg nå. Jeg vil invitere deg nå. Inn i mitt liv. Inn i mitt liv. Til å bli min Herre. Til å bli min Herre. Og frelser. Og frelser. Takk at ditt blod. Takk at ditt blod. Renser meg fra all min synd. Takk. Renser fra all min synd, ja. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Takk nå for at jeg har blitt et Guds barn. Ja, gjennom troen på deg, Jesus. Gjennom troen på deg, Jesus. For det ditt ord sier... Ditt ord sier ja. At alle de som tok imot ham... Alle de som tok imot ham... Gav han retten... Til å bli Guds barn. Til å bli Guds barn. Amen. Ja, men hva er du nå da? Hva er du nå? Guds barn. Ja, Guds barn. Halleluja. Ja, men så sterkt. Hør her. Dette er jo bare fantastisk. Og her har du vært med til Moldova flere ganger. Mm. Og jeg har behandlet deg som du var frelst. Og så har du ikke tatt imot Jesus, men du har hatt tro. Ja. Ja. Selvfølgelig, jeg har tro på Jesus hele tiden. Ja. Jeg har aldri avvist ham. Nei. Som en frelser og... Ja. Nei. Ja, men nå skjedde det noe med deg. Litt, så. Ja. Litt. Det skjedde noe med deg da. Hæ? Halleluja, altså. Ja, men det er sterkt, altså. Jeg mener, du er en partner da også. Mm. Amen, det rører hjertet mitt. Mm. Det rører hjertet mitt. Så tusen takk for det at du er med her i kveld. Ja. Men du så jo alle de menneskene også som vi ba med til frelse der nede. Ja. Ja? Ja. Det er jo litt sterkt. Ja, ja. Ja. For det er jo Jesus som skaper forvandlingen i menneskets liv. Vi kan gi dem en matpakke og gi dem hjelp, ikke sant? Mm. Gi dem ved, gi dem poteter, og gi dem en praktisk kjærlighet, klær, også ikke minst. Men dette her med det evige livet, det er det som nettopp. Er døkkert. Nettopp. Amen, altså. Ja, men så bra. Ja, men takk for det at du kom, da. Ja. Ja, det angrer du ikke på. Nei. Fint å sitte her. Ja. Bra. Yes, Pastor Doru, then we have passed 10,000. Halleluja. At least. Ja, halleluja. Takk og lov for det, Pastor Doru, at vi har nådd da 10,000. Det er veldig bra. Yes. I'm so blessed to see the generosity of the Nordic people. Jeg er så velsignet å se den store generøsiteten fra nordmenn. This is rooted in the core principle of Christianity. Ja, dette er jo
rotfestet I den kristne kulturen. You cannot be Christian and not generous. Du kan jo ikke være kristen uten å være generøs. Because our love for God and our experience with God. For det vår kjærlighet til Gud og vår opplevelse med Gud. Generates the willing to invest with. Det genererer nettopp det å investere I Guds rike. Sometimes I'm laughing on myself. Noen ganger så ler jeg av meg selv. In 1993 I came in Moldova as a missionary. Ja, du vet jeg kom til Moldova I 1993 som en misjonær fra Romania. My heart desire is very clear, helping people to follow Jesus. Ja, og min visjon var klar, det var å hjelpe mennesker til å følge Jesus. And my vision was to plant churches. Og min plan var å plante menigheter rundt omkring. And multiply the churches planted. Og multiplisere da menighetene som vi plantet. But very soon I discovered that people are so poor. Men jeg opplevde jo det fort at folk var jo så fattige. I couldn't preach the gospel without getting involved helping them. Og derfor kunne jeg ikke bli involvert med å forkynne evangeliet uten at jeg hjelper dem på praksis måte. How in the world to go with the Bible and teach and preach? Ja, hvordan kunne jeg gå med Bibelen og forkynne og undervise? And speak about blessings. Og snakke om Guds velsignelse. And do nothing to really help them. Og ikke gjøre noe da som virkelig hjalp dem. So that transformed my approach to missions and my approach to helping people follow Jesus. Ja, og det forandret min innstilling på hvordan jeg skulle da få folk til å følge Jesus. As you know, I opened my family, brought the homeless children with us. Du vet, jeg åpnet opp hjemmet vårt og tok inn da gatebarn inn I vår familie. And within these 20 years now at Bethany Christian Center where we live. Og I Betania senteret hvor vi bor nå, hvor det 10 eneboliger, og 10 ektepar fra menigheten som har adoptert inntil 12 gatebarn, bor også jeg. We were able to raise about 150 children, homeless children. Og vi har vært med da å reise opp da 150 barnløse, eller gatebarn, som vi har tatt også. Vision Norge family was with us from very beginning. Og Vision Norge familien har jo vært med oss helt fra vi begynte. So I'm here to tell you thank you. Og jeg her for å fortelle tusen, tusen takk. To share my heart. For å dele mitt hjerte. That there is no way to do ministry without helping the poor. At det ingen mulighet å forkynne evangeliet da, uten å hjelpe de fattige. Because that's the way to build the relationship. For det måten man bygger da relasjoner på. And as soon these people trust, they accept the gospel. Ja, og så fort da disse folka da får tillit, så tar de imot evangeliet. And they open their hearts to be discipled. Og så åpner de sitt hjerte for å bli disipelgjort. So thank you for helping us transform the nation. Så tusen takk for det at dere hjelper oss da med å forvandle nasjonen. Amen. Ja, Kristian, det jo herlig. Ja, det det. Det at vi kan drive skole der nede, fengselsarbeid, ikke sant? Og gamlehjem, handicapsenter, og være involvert I tuberkulosesenteret og evangelisering. Mm. Fantastisk. Og det vi så glad for at du også med I den store Vision Norge-familien. Tusen, tusen takk. Bare hyggelig. Ja, så nå fikk jeg beskjed fra Call Center at en til hadde tatt imot Jesus Kristus som sin Herre og Frelse. Og det det største vi opplever her. Yes, Doru, one more get saved tonight. En til har blitt frelst I kveld. Det jo bra. This is the most important thing. Ja, det jo det viktigste.
And I congratulate my friend here. Oh yeah, oh yeah. Jeg gratulerer min venn her. It's nothing complicated. Nei, det jo ikke komplisert. But it's nothing more important than this. Men det jo ikke noe mer som viktigere enn det å what is, bli frelst. Mm. What is life's meaning without Jesus in this world? Hva mening har livet uten Jesus? Jesus never hinders you in life. Nei, for det Jesus hindrer jo ikke deg I livet. We love him so much. Vi elsker ham så høyt. I'm so blessed to hear that people are calling even the TV station and witnessing that they get saved. Jeg så begeistret for at folk ringer inn her på stasjonen og forteller at de har blitt frelst. That makes the night powerful. Ja, og det gjør jo kvelden veldig kraftfull. Halleluja. Amen. Mm. Ja, da må vi bare se om det skjer noe inne på callcenteret hos Inger og Liv. Mm. Det noe som skjer her? Har vi noe oppdatering? Amen. Da, vi har tro for det at vi skal komme inn 7-7-7 i kveld. 7-7-7. Mm. Ja, og da skal vi få et innslag her. Lene og sønnen Odin fra Hokksund sammen med noen andre faddere for Veronica og Victor og deres familie. De var spent og gledet seg til å treffe familien. Da vi første gangen fant familien, bodde de I et grisehus. På 5 kvadratmeter og I 10 graders kulde prøvde de å holde varmen med en liten vedovn. Neste gang vi kom på besøk, hadde familien med 4 barn flyttet ut I skogen og bodde I et utbrent bussvrak. Mannen Victor var alkoholisert og arbeidsløs, og Veronica var gravid. Jan Hanvold ba da pastor for Philadelphia-menigheten I Kishinau, pastor Dorus Idei, om å skaffe denne familien en leilighet. Noen måneder senere hadde Veronica og familien fått en liten leilighet til $20 måneden. Familien hadde begynt å gå I kirken, og barna går på den kristne skolen. Victor, mannen, har fått seg arbeid, og Gud har fått gjenopprettet denne familien. For $700 fikk familien seg en tomt, og Victor, som bygningsarbeider, har bygd et lite hus de nå bor I, mens et større hus blir bygget på tomten. Det var en glad og fornøyd familie Lene og Odin traff på sin tur til Moldova.
Victor og Veronica og hele familien går i kirken, og familien teller nå 8 medlemmer. 6 barn pluss mamma og pappa. Her står vi på grunnmuren til da Victor og Veronica og alle barnas hus. Og denne eiendommen her ble kjøpt da for $700. Og den har steget nå til faktisk $70,000. Som dere ser så er det fint område her, utsikt her og så videre. Og det er jo fantastisk når vi tenker på at for 7 år siden, tenker jeg, så bodde disse her i dette lille grisehuset. For derfra å bo i et utbrent bussvrak. Og så sa jeg til Dora at skaff denne familien her en leilighet. Og da var jo hun høygravid med en av disse her. Så det er herlig. Dette er en kjærlighetshistorie, vet du. Amen. Hvordan en hel familie har blitt forvandlet her i Moldova. Det, om ikke Herren hadde brukt oss, så vet vi ikke hvordan det hadde gått med denne familien. Men hør her, her er Herrens velsignelse. Så vi bare takker alle våre partnere i den store visjonsfamilien, at vi får lov til å være med og hjelpe dem. Well, this story starts 20 years ago. Jeg sier, denne historien startet jo for 20 år siden. The time has run. Mm-hmm. And today there is many generations here. Og nå har det blitt flere generasjoner. It's amazing. This story is our partnership story. Ja, det er klart, denne historien her er også vår partnerskap. Historia. Yes, we saved this family, Veronica's leg. Ja, vi redda jo Veronica og hennes bein. Ja, she sold their house and did surgery for her leg. Ja. And that's why they lived in the forest. Ja, og for å redde beinet så måtte hun selge da huset sitt, og det var derfor de bodde da ute i et utbrent bussflokk. The kids were attending our feeding program. Og barna hennes begynte da å komme på vår suppestasjon, for and å si det sånn. When you came, we found them in the forest. Ja, og når du kom der, så fant dere jo dem i ute i skogen. Then, with your support, we rented a place for them. Og ved deres støtte, så leide vi en leilighet til dem. They received Jesus. Og så tok de imot Jesus. And then we bought the property and også, built a house together. Og så kjøpte vi eiendommen der, og bygde huset der sammen. And now two boys are married, and og they have their own children. Og to av deres sønner er nå gift, og har deres egne barn. And you cannot recognize them anymore. Og du kan ikke liksom gjenkjenne dem. They faithfully og de er så trofaste og tjener Herren. In the church, volunteering, helping others. Og de hjelper andre og er involvert da, i menigheten der. Mm. So the dramatic hopelessness so den before. Den dramatiske håpløsheten før has been changed. Har blitt da forvandlet. And we see saved people. Og vi ser folk frelst. A happy family. Og vi ser lykkelige familier. Influencing others to follow som, Jesus. Som influerer andre da til å følge Jesus. This is one of the cases that Vision Norge family. Ja, og dette er jo bare en av disse historiene som Vision Norge-familien. That's amazing. It is so powerful. Så kraftfull. Thank you. Amen. Takk til deg. Takk at du kom, Christian, også.